Jeg kan kanskje ikke redde verden. Eller bestige Mount Everest. Jeg kan kanskje ikke bekjempe krig. Eller kurere kreft. Men jeg kan gjøre en forskjell. For det kun når vi står sammen vi kan flytte fjell. Thomas og Harald, det på tide å våkne. Det finnes en Gud som trenger vår hjelp. Det på tide å åpne øynene. Side om side står vi sammen. Vi står sammen. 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 Vi ber ikke om penger. Vi vil bare bli hørt. Jeg vil se Petter sitte i senkveldssofaen. Det eneste jeg ønsker å se Petter sitte i senkveldssofaen. Jeg vil se Petter sitte i senkveldssofaen. Få Petter til senkveld. Få Petter til senkveld. La oss nå få Petter Holte Hansen til senkveld med Thomas og Harald. Nå er så snill.